Ja, vi synger sammen, så Ingvard kommer opp. Nummer 135, og det han begynner, Jesus kom av himmelen. Men vi kjenner vel nyleie. Han har sikret at vi ønta, vunnet iver degens makt. Så Johannes spellige, vers i jøkken en affær. Bare lykke kjøtt lese. Ta Jesus selv sier det i Matteus. Og som her vi nettopp ikke skulle reast mørkrosens makter, som saktans kunne løpe åken, og det var ikke Jesus. Men det som Jesus lovet, og den sannløyken som så glad for at han det en verløyken nå. Det sannløyken som nå galdande, at Jesus sier i Matteus 28. Og han tastar Jesus fram talar til terre og sier, «Mer givet alt valgt i himmelig og gjør. Ferdig ut og gjør at folk har slått lærersveinar, døypet her til navn, færesens, sonarens og heila i andans. Og lært her at halda alt i har bøy tykkun, og vi tykkun, atlar det gjør, lykka til enda til gjøren her.» Vi har jo gjort disse seneste vikene og hukt etter Imskun Solomon. Og vi får halde avframvisen her hendan sunnudagin eisne. Og det som Solomon som er for at være mest i Solomon 118. Det er en Solomon som
har haft større avhånd kommer, og det en salmer som taler nekv eisen i Nødje testamentet, som vi sørger brukta nekv. Roland tar seg sørste sunnedag ut fra salme 1, og her så vi hvordan han lyst til dette ved lovene, og vi så mynter som han viste i okken av bøttene som satt og terspa i ur lovene. Selv om det hette våre jødisk bøtt, og det var sitt jo terspa lovene for at doa lovene og gjør noen løsut. Og jeg trykker til at an egon hatt så har det vært nægat det samme ved salmen, som vi skiljer, så har loven ofta vært det som de har lært av skolabåndsje, det har sitt jo terspa dem, men salmene nægat som de voksne har siteret for dem, ta det enten har vært affær, eller ta det har vært ut i fiska, eller ta det har vært ut i hesta, eller såa, og så framveis. Det vil si at i løyven og i opplevelsen har det gjort noen ikke salmans. Og at han hatt, så ikke vidt at i jødadommen, eller i jødasamfunnet, så loven, salmaner og skriften, hun blevet en sånn part av DNA-en til dem, det lukket som nega som inngrekve i løyvet til dem. Så loven var hetta, det terspa i seg sannleggene, og på en måte kan man godt si at salmaner så ble listen i løyven herra. Vi tar så ofte om list og hvordan det det var disse opplevelsene som de opplever sammen vi salmene. Avverst å lese i Jonas bok, Jonas 2, i bønene til Jonas inne i bjørnen og en fiske, og Oiva ikke har haft og funnet noen år at sagt at han begynner å sitere salmer, og det synes om her tudje emiske parster ur salmene som vi siterer sammen. Og her hvis mer enn sitte og bygge ut fra salmene, til heter parster av tog som han vil oppleve og lært som bad. Det stender at han sier at her vi tærer rundt om høtte, en ekkelig komisk mynd, og siterer salmene. Og vi vet at fra skriften, det var trutje det og trutje nætter. Han sitter her lunsje, og sitera til som i hansara baddomme var inngrep i han som listen, som opplevelsene. Salmaner bunter skaldskaper, altså det skrivet i bunten og male, og her en av de tingene som jeg har lært alt for sent om min løyve. Jeg minnes som unger sykvand, jeg setter ikke særlig når man pryser på salmaner og årtøkene. Jeg vimmer kommer han tar seg alltid ut fra salmen og delte vi med å ta seg om skriftene, så tar seg alltid om hvordan dørabær salmene var for seg. Og jeg nikker så falsker som vær og sier det var fantastisk, men det sier meg akkurat ikke. Jeg har aldri ikke tilvilt at vi tar sunnet sånn på morgen, til dette vi skaldskap noen, vi bunden og maler, dette noe som vi tar i sanje. Og jeg må si at jeg har rønt, da jeg var yngre, at være bedre. Jeg har rønt av i kornen. Jeg har rønt av spalt orgel i en skutsen, og jeg har rønt av lært av spalt på blasinstrument, og så tror jeg ikke har prøvet det, men det beide ikke av. Det fikk ikke noe gråra botten om min livet. Det var ikke nemmere å lese bare akkurat som var Emanuel. Du sa at det var mye liv, det så imensk, men jeg halte at i jødasamfunnet var det ikke så løs. Komme inn i etter. Det ble lykket som terspa inn i å kjenne til dette. For mer var salmaner ofte en åragreit. Det sier ikke så forfølgelig nek. Så det var ikke løy da jeg var byen om å komme til Ånglands og lære at jeg fikk som det første evne jeg skulle lære var salmaner. Og jeg tenkte det var komisk at jeg skulle få lære ur salmen jeg som fikk så løyde bort ur salmen til min egen skam. Jeg minnes bøkene tja Spurgeon, Treasures of David, tjukkar bøker, og jeg ville gå her, men det rikket ikke ordentlig tja mer. Det var en åragreiter hver han brukte mynter å forklare mynter, og det beit ikke av om min liv. Så en av før da jeg var inne i en bokhandel, da fann jeg en tunna bok som taler om salmaner. Og jeg tenkte meg sånn, hva kan en tunn bok fortelle deg når om en så tjukka bok? Og så lærte jeg å lese om salmaner at det var en søva at han fyrst. Det var skriver til at det var et opplevelse. Onker skriver jeg en søva. Og samstånd som det var søva, så var det øyelig ofte eisne en profeti som peker om nega som får fram etter. Og det var en så tver horar for opp og mine forståelse i frisen her. Og til at sige var så til at det var skrivet under en reglo som vi det kallar bundnan skaldskap.
Og jødedom var det ikke rymer som vi hoksa det, men mynda rymer, tankar rymer, og et åra spel fullt av mynden som forklarer en sannleika. Og at han hatt, så dødde jeg at sinte beter at oppleva salmans. Jeg halte det så underfullt at sutja Gustav vil skriva at God allmåttigur. Det som Paulus har skriva God allmåttigur, det brukar salmistren 24 vers i salmi 133. Bara at han parsten som tåsar om at God allastane, han vil skriva såleis. Hver skal fære undan andatøynen, og hver skal flutje undan asjontøyne. Fære opp til himmels, så er du her, og reie mer levo i deirrysjon, ja, så er du her. Tætje vanje morgoroas, og festi bygg vi ytsta mark havsens, så leir håndtøyn meg her vi, høyre håndtøyn, helte mer førstånd. Og si myskre skal fjalla med, ljós rundan meg skal være nått, så heldre ikke myskre til nått, og notten bjørst som dæveren, myskre som ljós. 6 vers ut av som Solomon, som løser ein sannleika at God atlastan. Hatt et opplevelse. Og før vi så hitje jokken atla salmaner, så sørger vi at hver eneste en av dem en oppleving som de har haft ved God, og så en oppleving som blivit terspa til de unge at, de yngre atterlig. Det vil si at ta ene hver siterer fra Salomon, tar en oppleving at han ta åpnast en nutjur. Salmer 113-118 det som vi kallar lovprysene salmaner. Og jeg skal bare nevne vi endan av salmi 118, men hese salmaner har ofta vært sungne saman, har blitt sungne til høgtøyjødana, ta det foro til høgtøynar, og ta var hilte, ta stendri at ta og i Herren breie saman vi lærersveinen, så sunket her, ta for fra born og sinjant, og leser man om Gustav blev gjørst, henda kvöldmåltøyen med jødaner, så det ut ur hesen Salomon til haver sunnkje. Og anker vil være vi at det ble sunnkje ur petton iver hese imiske tingene som de gjørte vi hetta borhalt, som de får jøkkene til. Salmer 113 ble sunnkje på et tørspunkt, og så ble også anna gjørst vi bor, som hei tøtning til det som vi suttje i Salmer 113. Så gjerne Salmer 114, så gjerne første helt av 115, og så 17, og så første helt av 116, og så 17, og så 16, og så 18 sammen. Og det lukket som alt peika og et eller annet som heier vi hesa løtene som vi minnast nu. Det kvöldmåltene som teir høtta. Så salmaner bare søva, profeti og en oppliving. Og det akkurat som Sanji til okkon, og over det de som djupt inn i Sanji, som får en større oppliving til de kjenner søven at de blir Sanji, og kanskje eisne de profetiene som de peikar fram etter. Vi synes jo eisne om ting som skulle hente, at Herren skal komme og så framveis. Men det sikker vi at i jøda myntene så var det fast grek vi ikke ødlom. Da vi synes jo enda sannsyn nere i delen etla loja var god, så hoksa vi dem dåp. Og 1. juli, da vi synes jo at en deilig havn, så vidar vi til alla søka. Det hever en eller annan tøytning, men det var ekvelig djupt til at heimen til at det sunko ur salmen. Og ta okkur vi endurgivet ur salmen og i Nødja testamentet, så det at hessen endurgivaren, han vil lukka som tala situasjoner inn i en æra situasjon som vi kjenner fra Gamla testamentet, fra salmen, de opplevelsene som var her, og de åpnar og gjever rykdom. Og tog krever det at man veit neka for at det skal ha en tøytning. Og jeg opplevde selv hvor så fatakere var, at jeg ikke kjente søven at han for salmaner, at jeg ikke kjente profetiene, at jeg ikke kjente hva tar mente vi til å sitera i salmaner og Nødja testamentet. Et døme ur Matteus 26, vers 46-24, ta Jesus henger av krossen om. Ta vidare vi kjennes i årene, ta stender om nødjenda tøyma røpte Jesus vi herre rød, Eli, Eli, lama sabachthani. Og så stender det til god mun, hvor er du færen fra meg? Nå akkurat som settende pastoren ikke blitt siteret av Jesus, til Eli, Eli, lama sabachthani, som Jesus råpar. Til for okkar og akava at hetta vil skriva, Matteus skriva og sier, til god mun, hvor er du færen fra meg? Og vi sutja urslite, da stender at nekra av teimene stå her, så det tar etter hård i hetta, han råpar etter Elias.
Der fengar vi ikke hva dette dreier seg om. Der skilte ikke hva vi ble røft av krossen. Men over har det vært en stor fjøld som setter beina ved sambandet mellom det som Jesus røpte til Psalm 22. Men hese hermenner som står undan om Jesus, der skilte ikke. Og så visste der akkurst, til der forbundheter vi Elias. Og over så har der hoksa om at Elias skulle komme og Jesus og akkurat forbindelser her, men de visste ikke. Det vil si, her var manglande vitan fra skriftene til at de hørte Jesus sitere dette. Og så det så områdende at vi kjenner årgods, vi kjenner henne rykdom som vi finner i årgods. Jeg får lese ur Salmi 118, og får lese fra vers 19 til 29. Salmi 118, 19 til 29. Og dette taler just om det som vi har minst her i morgen, om deia Kristus er. Det stender her, «Lete meg opp rattvises porster, og færre inn om teg, og takkje herran om. Hetta porster herrans, rattvis færre inn om teg. Jeg takkje ter, til du sverre mer, og vars mer til frelse. Steineren som teir, og bygd og vrekav våren hotna steiner. Fra herran under hetta komme til underfullt og egen okkara. Hesen dævren i herren i gjørst, let jeg okkom fekknast og gledast av honom. Og herre frels, og herre leta etnast. Signa over han som kommer i navn i herrans, vid signa tikkun ur hus i herrans. Herren god, og han lat vera ljós til okkom. Bind i hatiar offre, og i toven og lykke inn at altar hotnum. Tu er godmoin, i takkje ter godmoin, i gjer til stauran. Takkje herran til han gåur nøy herrans værer og i atlar avs. Det vil si at ta i hetta vi resitera i Nødja testamentet til okra av som vi resitera i Nødja testamentet, så vil høvendren i Nødja testamentet peika atra av det som gonger fyrir seg her i Salme 118. Og aller helst eisen i alt det som gonger fyrir seg i Salmen fra man undan som høyra til henda Salm. Jeg får løy meg å lese ur Johannes evangelium kapittel 12. Og det er noe som jeg har nevnt før, og jeg fettelig alltid heter at jeg leser ur Salme 118, tog at Salme 118 vil sitere over ta Jesus ruger inn i Jerusalem. Hette påskehøgtøyen. Hette den løtan ta jeg vidt lære om at Jesus nu kommer nærre og nærre, og om stuttatøy som han henga av Golgata-tre og dødja for synder heimsins. Hette den løtan ta i følge skal lovprøyson, skal teka moder honom som sin Messias, etla vreka han, og til fullt av versen og i Salme 118 som peikar av det som nu får henta. Og vi leser fra Johannes 12 og vers 12-16. Jesus er ved Betania, det sender hetta, «Dagen etter tar i alt hitt nekva folk og komme vær til høgtøyna, fikk at høyre at Jesus kom til Jerusalem, tok det palmagreinar og for ut imot i honom og røpte, hos i Anna, signa over han som kommer i navn i Herrans, konkur Israels. Jesus fann det ungt esel, sette seg av den som skriver øttast ikkje døtter Sion, hekk konkur tun kjemer, sitande av eselfile. Hetta skilte lærersvenner hans ikkje ta vid det samme, men ta Jesus var våren dørmæter, kom teimen i ho at hetta var skriva om han, og at her høtte gjørst hetta fyri han. Vi sutja at her tvei ting som var nevnt her, til ett profeti som ur Salme 118, og så ett som ur Sakarias. Og vi sutja til at ta i lærersvannene gjør det til fyri han, til å si at han settes av et esle, så visste de ikke ut i egablisten hva de gjør det. De visste ikke hva det kunne være. Men det stender at settene til han var dørmæter, ta skilte der. Ganske menes det vi at ta i det finnes jo heilig andan, til at vi vet at Jesus dørmæter, ta bare stått i inntil heilig anden vi given. Men settene skilte der kvært vi hetta mest. Hadde der skilta ut i løtene, hvordan dørabart hei det ikke vært fyrir her å oppleva hetta, hvis det skilte det akkurat ut i løtene. Men vi har som føren så mangler jeg akkurst en vitan fyrir teimen. Vi vet at henta tøyen som Jesus tar røyr inn i Jerusalem, henta tøyen var en tøy hver det var ekkelig store spenninger om at Messias skulle komme. Det stender i Lukas kapittel 3 og vers 15. Det stender at tøyen og følge Jack og i vantan. Det vil si at det gikk og boja etter nøkron.
Tøyen var byggven til at Herren Jesus Kristus skulle komme, at han lovet Messias for å komme, og at han for at dødja for heimen. Det levde jo i henne vantan. Og vi vet at det kunne være i ørvelse. Så vi leser eisen i Lukas kapittel 19, og vers 21-22, da Jesus ruger inn i Jerusalem, og heter Oiva, og Jesus samme løtene av vei inn, da stender hetta, da han kom nær og sa stegen, græt han om han og sier, hei tå eisne til vita, så ikke fyrir nå hesum deg tog noen kvæd ui ter til fri. Men nu det fjalt fri egen tog noen, til de skulle komme til at ta i fortjendar tog skulle gjøre herverst rundan til, og kringsida til, og dronja til fra ødlån søy. Det vil si, de skilte ikke hva Jack fyrir seg. Vi vet at vi ikke atra til som vi låser i Johannes 12, og vers 14-16, at Zakarias kapittel 9 og vers 9 verer sitera, og at lærersveinene oppfyllt i hetta, at Jesus skulle røy inn og en eselfile, men det skiltet ikke, vi tar løte. Vi vet at fjølten sang, i vers 13, det som vi leser ur Salme 118-26, signa over han som kommer i navn i Herrans, vi signa tikkun ur huset Herrans. Og de visste ikke hva det kvir. De forbundet ikke vi hatta på samme måten. Og vi har det sunnkje alle salmaner, Salm 113-118, og Jøknes høgtøyna. Og i Jesu løte sunket de just dette. Hva har de hoksa? Hva har de forbundet vi at han kom inn og han skulle dødja av Golgata? Hitja vid atra salmen så det nekva mynter som har brukt der her. Steineren som tar i bygde vreka og våren hodnasteiner. Fra Herren under hetta kommet til underfullt i egen okkara. Hesen dævren i Herren har gjørst, led okkon feknast og gledast av honom, og Herre frels og Herre leta etnast. Og så hetta som de siterer, og signa over han som kommer i navn i Herrens, vid signa tikkon ur hus i Herrens. Herren god, og han led være ljøs til okkon, binde hatiar offre i toven og lyk inn at alt hatt noen. De var fer vi at offra ut i løtene. Tu god moin, jeg takkje der, god moin, jeg gjer til ståran. Takkje Herren til han går nøy hans værer i atler av. Om det skilte hva vi henter i Jesu lød, hva vi bor i som Salomon, hva vi skulle åpna horanar og egin i oppfyrir dem, hva det skulle skilt ta det sunke disse tingene. Hvor just disse her tingene som vi leser, steineren som tar og bygde rækave, våren hotnasteiner. At han øyelig handler ikke hokk som hatt at her har vi nekre bygd, og her er ein steiner, så der har hokk det til hantan rækavit, og så fortsetter vi å bygge. Jeg vet ikke hvordan man kan flytte hatt inn i nutøyers byggehatt, men jeg vet at i det kan man kjøpe en hus som bygd i en øren lande, og til å sette bare sammen til det kommer til følger. Og dette kan sammenbres vi okkur så våre, at nå kommer alle flottningren, alle konteinerne, vi alle deilene av husen, husavvekkene og alt det her, og så det sin lenge plantjen, sin berande bjøltjen, som skal være etter min i husen, som helter ødelen oppe. Og så sier verskføringen til husasmyren, til i halt i vredkjantan her. Så jeg får ikke passe inn nærmere sted, og begynner å sette huset sammen. Og ta en lever, så henger alt, og alt fettelig sammen. Hvor til plantjen, bjøltjen, den berande drakaren, blir vrekav, som skal halte ødelen oppe. Og verset så som det stender her, steineren som tar i bygd og vrekav, våren hotnasteiner. Da heter det skriva å være begge hese tingene av profeti. Og nå tar jeg stande her, tar Jesus ved vrekar og hengter opp av Golgata tre, ta henter ta første profetiet, steineren som tar i bygd og vrekar. Og så ligger et annet profeti lengt fram i tøyina, eller i gosset for teimo lengt fram i tøyina, vågnad ikke for lengt til okkon, men det stender her, våren hotnasteiner. Han forferdig at jeg kom mot honom, og han fer over hotnasteiner eisne for Israelsfolk. For okkon han tan berande hotnasteineren, etla tan berande drakaren som vi ledja okkara vekt av. Hitt som stender her, hetta dæveren, og avverst at dette bindest eisen vi Lukas kapittel 19, vers 42, hver Jesus sier,
Hei ta eisen til vita, så ikke fyrna hesom deg i tøynon, kvært og ter til fri. Herren var kommet til der. Og i Matteus 21, og vers 8-11, leser vi nye støvner til fjöldene. Her stender hetta, og fjöldene av falskene breit i klei sunn av veien. Det vil si at hei, og en viss amon var vi på et her. Ånder skår greinar av trøvnen og strøttet her av veien. Falskene som gikk undan, og at han har røpte hos i Anna, sonner Davids. En øylig ære han finnes ikke. Signaver han kommer i navn i Herrans hos i Anna hatten. Jeg hadde sitatet fra Salme 118. Da han kom inn i Jerusalem, kom røringer i Atlantstegn, og de søtte, hvor hesen? Og her svær som følte seg, at han og alt dette som de hadde gjort, hadde Jesus, profeter ur Nazaret i Galilea. Det så det ikke hadde sånne gods. Han fikk han ble virter, men ikke som sånne gods. Nyestøven til fjöldene var at han var en profeter ur Nazaret. Ikke sånne gods. Og i hesson sutja vi det som hender 18 år, ta en ekkur grikkar koma til Jesus i vers 20. Der kom til han, tog der var komne nian at tilbya av høgtøyna, og først fordrar til Filipstenta, og tar vilde sleppa tåsa ved Jesus. Og vi vet ikke hva vi tar vilde tåsa ved Jesus men ledger vi evangeliene saman, så sutja vi at oiva hever Jesus rensa tempelet hesa tøyna. Det vil si han rikje sølefalt ut ur en gære i tempelen, og hessen gæren oiva vært han gæren som heitningene kunne komme inn i. Og mølvis det her, og vi gita etter, mølvis det her som hesser her grikkene kommer til han hver okkara plass, nå tar du tin lovar Messias, vi sutja hva du har gjort, hver okkara plass. Og ta syne som Jesus ikke sværa til heimen, men i vers 23 sier han hetta, Jesus sværa i heimen, tøymen kommen at menneska som skal være dørmæter. Og så får han ta som heter at kveite skal dødja, for at liv kan komme bort ur. Og etter her så vi at han brukar et år, eller han brukar noen år som passer inn i Salm 118. I Salm 118 stender hetta, vers 3-60, som vi just har lise. Fra Herren under hetta kommet til underfullt og i eion okkara. Hesen dæveren i Herren er gjørst. Året tøyme og dæver just det samme. Det det samme året som vi brukt i baden før. Lät jag kom fäcknast och glädjast i honom. Det vill säga, dæveren var nu kommet, tøymen var nu kommet, løtan var nu at Herren Jesus Kristus skulle dødja fyrir deg. Vi vet at i Jøknon evangelien så har vi sett han brukt dette flere fyrir når han har sagt vi morsyna, og i brytloppen under kanan han sagt tøymen må ikke komme enn, brukte han det samme år. Han sier vi brødsynar til at her edja han affæret til leivsal høgtøyne, han sier tøy må ikke komme enn, men tykker at tøy alltid i hånden. Og vi vet at tøy prøver å drepe han, og i Johannes 6, det stender her at det finner ikke drepe han, det finner ikke lagt hånd av han, tøy med hans var ikke kommet enn. Men nå tøymen kommet. Nå skal han dødja 4 mannattene. Settene i hesson samme kapitlen i Johannes 12, så vi troboleikan tja falskjennom. Det stender i vers 23-4, men ta at han gjør så mange tegjen for eion tarra, troet de ikke av ham. For at år Isaias profet skulle genge ut, det som han har sagt, Herre, hvor troet du som han hørte av okkon, og for hver var armor Herrens oppenbæra av oss. Det er verst at akkurat hese versene en endurgjevan fra Isaias 3, som vi alt kjenner så øyelig vel, som lyser hva vi ble gjørst ved Herren Jesus Kristus av Golgata 3. Så igjen sier han i vers 23, «Tøy kunde de ikke tryggva, tøy Isaias hever oppat og sagt, han hever blinde eiot her og gjørst hjertet her hardt, så det slik ikke suttja vi egin og skilja vi hjertan og venda vi, så jeg kunde grøtt deg.» Hatt var endurgjevet ur Isaias kapittel 6 og vers 9-20. Og nye støvans av Taimon avhavert til de sier vers 41. Hetta sier Isaias, tog han sa dård hansara og tala om han. Og hedja vi etter Isaias 6, så vidar vi at han søvan som hender til nekka som byrja vi at Isaias ser Herran i tempelen
og kapo hans er fylla alt tempelet, og kerurbar som røpte heilavur, heilavur. Og da stendt her, to var mennesker som tro av han, eisni av råherren, men der kjentest ikke vite at vi tar øttais farisierene og ville sleppa fra av korter ur synagogene. Der elskar jeg meira heier fra menneskjon enn heier fra gode. Men Jesus røpte i harst, han tror meg, tror ikke meg, men han sendte meg. Hittar vi etter som pastoren her, så sykker vi at det er øyelig greit at det var noe som fæta og neka. Og det stender enda at de tror at dette var han. At hesen Jesus var han som Messiah sier seg i tempelen, men de tørde ikke. Det var bensin og kort ut ur synagogene. Jeg vet ikke hvordan vi kunne sammenbære hatt her ved det og i det, men til en så at vi som kommer sammen her om Herren Jesus Kristus, ikke tårer å gjøre Jesus som okkara frelsere, at vi vil bensin og kort ut ur Herrens huset. Her er totalt vent og høtte til øttais mennesker mer enn til øttais Herren. Så alt det som henter i Johannes 12, det kunne være så utrolig størst og spennende. Men hva var det? Jo, de hadde gjerne vissa vitan. Det som ble siteret, det kunne de sett inn i okkurst i Gamla testamentet. Det stender at de levde i en vissare vantan, men de fæta ikke løtene, og de manglet hjärsta, da alt kom til alt. Nå har vi bare tås om hva vi vær til taimon, men hoksa vi som okkara tog. Hvordan spennende kan okkara liv ikke være? Hvordan spennende kan det ikke være å leve ved Herren? At kjenne og merke og suttje det som ganger fyrir rundt om og suttje han store han i øtlån. Og hva er det så i livet i okkara? Vira vi vitan som vi finner i skriftene? Brukar vi tøy og på årgods? Eller er det å vite når årgods blir nega som vi iveleder til ekspertene at deila til okkara? Hva vil okkara tøy brukt til? Det er vante i det at man kan ikke vite når skriftene utan man fører bibelskola. Nå, jeg skulle kanskje ha sagt det her. Det er hjelper å fører bibelskola. Men det er vante at det er ivelete til eksperter. Her er et underfullt år som er åpent for oss. Det som ble åpnet kanskje og gjør reformasjonen og gjør Luther, det ble lukket etter settene. Det som så blir åpnet atter til vi får en omsetning i okkar egna male, det blir atter lukka vi okkara tøy og hvordan vi investerer å kjenne oss. Og mine føren var det at jeg har ikke stått en ahua for det som hever vi bundna skaldskap at gjøre tøy at jeg var ikke skru av så sammen. Men okkar tørva hjelp kanskje, men vi må bruka tøy på året. Skilja vi tøyina vi lever i. Skilja vi at åren vi fer ut ur hesson høle ut det kan Herren ha tid til åkken ødel til søgn i egnom egna brakt. Skilja vi tøy. Og gos er det vi okkara støv, vi til reier til løtena? Skulle han gjørst det, det så onkra akkur sier, ikke nu, til okkara skal gjøre på hent åren, hetta stemmer ikke, eller vera vi totalt i vraskai, hvis Herren ombrøyder okkon i egnom egna bratt. Hvordan er hjärsta til okkon i øtlenhesson? Hver er okkara hjärsta til at det kommer til Herren og hans versk? Til et hus, hvordan bygger du det? Steineren som tar i bygd i vreka er våren hotnasteiner. Hva er tutt liv bygd av? Hva er mitt liv bygd av? Har vi vreka hende hotnastein, hende drakaren, hende berant? Og ta jeg sier hatt så kan man si, men er frelster, så jeg har ikke vrekat det. Det kan vel være at jeg ikke har vrekat det, og vi var gjør mine frelse, men jeg har livet lunge atten av mine frelse. Jeg har haft nekva muligheter av vrekat det, atter og atter, og sett det som er Herrens tilsøye. Så tog tørvar okken atter og atter å få opplyst dette, å suttja hvordan stor han er. Og det er vi ødlån åregods. Det er ikke vi at utlukke åretøkene, eller vi har kåret akkurst ur som vi ikke tøyma så vel, og bare halte okkur til det som er hyggeligt. Det er alt årgods. Jeg får djup okkur ut og blir ivraska i atter og atter, hva det er en veldig god vi tjena, og hvordan stor han er, og hvordan vi ångast han kunne færa, åttan han er her som vi er.
Det stender lukka mykje hver færre, så du her. God all måttvår, han alla sted. Ikke bare her i hese løte, men i tjøkken alla vikene og i løv i okkara. Det dere enda ved bøn, så vil dere sanker at han har. Heile God, vi takkar deg for at du er en veldig god. Vi takkar deg for, Herre, at selv om vi som enkan avtrykk på måtet her, vi tog vi bruker okkara tog skreft, vi hedja kanskje etter tingene som ikke av her, Herre, til det kommer til livsens virer, Herre. Så vet vi at du eisen her, Herre. Og du ønsker at omfevne okkon og leie okkon atter tatt at her, Herre. Jeg ber Herre om at du atter og atter iveraskar okkon hvordan stor du erst. At du atter og atter hjelper okkon å søke i øretøynen og bliva tidsen av bålet atter og atter hva det er veldig, veldig god du erst her. Mot ånka du stekka ved at vi er iveraska i hvor du erst her. Takk for det, hendan dagen. Takk for at vi da kunne være sauna her og ha kunne minst deia sånne tøynsa Golgata, frelseverste, det som har brøtt okkon, og det som trydjar okkon, og det som binder okkon her, og til evige sannlegger som kjøtt her. Vi takkar deg for det, og ber meg at du sikner hver einstegan som færa fra her i dag, og om du bøyer ved å komme, at du atter og atter erst tja okkon, minner okkon av hver vi og hva vi skulle investere okkar liv i her. Vi takkar deg for det, alt i Jesu navn. Amen. Kåre synker nå til endan sangen tilby Herren. Og jeg har alltid sanker med meg at jeg har alltid vært klar at tilby Herren. Og som tar Jesus stå seg i samversk og kvinnerna, at det ikke bonde at tog just det. Samverjar tilby og god og ene sted og jøder i Jerusalem. Men ta sier Jesus god ande, og de som tilbyr han må tilby i ande og samleika.